Vi har flytt til München. Derfra er det bare en kort kjøretur til Tyrol og de østerrikske Alpene. Jeg har jo opp igjennom årene fått se det fotoalbumet fra når dere har vært her. Og der har jo jeg sett mormor i den bobbanen og hørt mye historie om det. Ja. Du, da var det, for det første så var det to enkle baner i sånn sklie som gikk parallelt. Og så var det en i hver vogn. Og så var det helt åpne. Og der måtte du bare sitte omtrent som i en spak på et fly og dytte for å få den til å gå. Og den kunne du faktisk kjøre så fort, så du kjørte plutselig så kvatten utenfor løypa. Kan jo hende at det har skjedd noe med bobbanen siden 80-tallet. Det har jeg gjort. Den her er jo over dobbelt så lang. Er det? Ja, den er det. Da tar det jo virkelig tid for å komme ned, da. Ja. Her er det genuine materiell. Oi, den gikk fort, da. Jeg tar det beit av krydene. Skal vi sitte i hver vår sånn, eller kjører vi alene? Jeg tenker du kan få utfordres alene, så tar jeg med meg morfar. Gladde deg, eller? Ja, men... Og det kiler i magen min, altså. Tror du det er det samme som for 30 år siden? Nei, tror jeg ikke. Nei. Da tror jeg går på. Da tar du bare å sette deg oppi deg. Ja. Så kjører du før meg og morfar, da, vet du. Heftig. Ok, morfar. Ja. Er du klar? Ja. Skal vi se om vi får klatre deg oppi? Nei, nå blir det bra. Der. Hører du den? Der går jeg. Veldig fint. Åh, det kiler så fælt i magen! Kom igjen! Full gass! Oh, yeah! Fort reis! Kjør! Hei, da kjører vi! Kom igjen, oppi! Hei! Det å kjøre nedover der, det var herlig. Det er noe av det artigste jeg har gjort. Kjør, mamma! Kjør! Det tok jo ikke lang tid før jeg hørte at hun bare hoia og bare ga bonden gass. Du er tøff da, morfar. Ja, faen, morfar. Hyttig. Bare det å ha morfar der som sitter og sier ling og reisj og lener seg frem og tilbake og er som en liten unge og... Hjalp, Oma. Og du er sprit, mamma. Var det gøy? Ja, nå gjør jeg det. Veldig moro. Men synes du jeg kjørte sakte? Nei, du kjørte sakte. Ja, fordi... Så det er jo veldig moro også nå etter så mange år fra at vi hadde med Kirsten første gangen. Og så se at nå er vi tre samlet som er igjen. Det vil jeg ta med meg i minnen i mange av de årene jeg har igjen. Hadde jo vært skikkelig koselig å prøve et bad, da. Bade nå i oktober? Ja, det er jo dritkaldt, jo. Ja, men ikke kjent. Jeg føler meg litt østerisk allerede. Og jeg gleder meg så fælt til å vise det her til Mikael. Nå er det likevel.